Du vil at du skal filme oss, da. Fint og fint. Nei, jeg vil ikke at du skal filme. Nei. Babies! Der er mammaen. Mamma. Mamma. Elisabeth. Nei. Det er skikkelig dårlig gjort. Åh. Det er mat. Det er sånn akkurat når du vil spise så godt, men ikke når det er litt mat. Da er det måtte stå her. Det tok veldig lang tid, da. Dag var det, dag, boys. Marius! Det er jo flyttebarn. Hallo, vi skal ta outfitet på morgenen. Den sier. Men du kan jo skrive 20 minutter. Har du lyst til å komme deg? Jeg tror Niklas var min. Ja, jeg måtte at jeg har den. Fordi det lignet på, for den krepset. Jeg flir de nye fikkene hans. Practice, baby. Jeg har startet. Skal jeg si noe? Ja. Hennes og Mørits. Skoene fra Hennes og Mørits. Strømboksa sikkert slett. Nå har det Elisabeth fra alt. Det er sånn undercover da. Det er filmet fra når det ikke skjer på stær da. Så legg det ut på YouTube. Og så ser jeg og sjekker videoen da. Og så ser jeg bare at du filmet når du ikke ser det sånn, jeg vet ikke. Det er skikkelig unødvendig! Skulle om ikke du har skulert, du kan ha skulert sånn. Det er utslå akkurat på når du ikke tar tunnet. Ja. Det var Lena igjen, ja! Tenk om jeg så bakte jeg. Tror videobloggen min har savnet deg litt, Lena. Lullemilje! Så jeg må filme alle tre, for alle som gjør det spesielt hele dagen. Ja. Normale vil være med. Litt der, ja. Det er ikke henne.